jeg befale alle som ikke danser er klimaskeptikere. I over to år så har regjeringen nå utsatt klimameldingen som de lovet at skulle komme egentlig i 2010. Men det har den ikke gjort. Den har latt vente på seg, og med det så har også klimahandling latt vente på seg. Natur og Ungdom har sett seg lei av politikere som bare snakker om klimaproblemet, men som ikke evner å gjennomføre. Derfor har vi nå bedt kongen komme på banen. Kongen befaler, fuck Statoil! Kongen befaler, rop hurra for utslippskutt! Kongen befaler elektrifisering av sokkelen. Kongen er nødt til å befale regjeringen om å nå ta tilstrekkelig klimaansvar, og til å endelig kutte Norge sine klimagassutslipp. Og det er det som vi har vist i dag. Kongen befaler juble for en ambisiøs klimamelding. Kongen befaler hopp på klima. Kongen befaler splitt hopp på klima. Kongen befaler si ja til klimahandling. Ja! Kongen befaler si ja til klimamelding. Ja!